Ja, da nærmer vi oss selv godbiten. Jeg tror denne her til høyre må være eldstekassen. Jeg tror denne må være eldstekassen, ja. Mykje, mykje flott her, ja. Nam, nam. Og så her et tebygg. Den kassen litt nyere, tror jeg. Litt, ja. Ja. Å, ja, ja. Ja, da. Ja. Å, ja, skjønner du. Ser man denne, ja. Masse artig her. Og se på den. Den der er det da. Skøret, borset, skøret på. Oppgangsak. Og her vet du. Det er da, gjestebok. Her er gjestebøkene. Og her har det vært gjester. Oi, oi. Så, det med sengen. Jaha, og døren der.